Da jeg kom fram til ulvelilegeret, var det på tide med lunsj. For å skjerme meg fra vinden, satte jeg meg inne. Men vinteren hadde allerede innredet seg først. Jeg skrev meg inn i hytteboka, takket for meg, og turen gikk videre. Meg til ved skrykken. Det ble en god 16 kilometer i dag, og jeg startet tidlig. Nå skal jeg ha meg litt real turmat. I det kveld blir det laks, så den gleder jeg meg litt til. Aldri prøvd den, så det håper jeg smaker. Jeg var trøtt, og jeg la meg tidlig. Sammen. Det har vært en behagelig natt på skrykken. Det kom et lite snødryss midt på natta her. Nesten sånn isregn med en sånn pyntelag. Og så har det egentlig avtatt og blitt mer eller mindre vindstille nå. Så akkurat nå kunne jeg ikke bedt om bedre vær. Frokost er lagd. Så jeg har en ferdig kopp kaffe. Skål!
Det er på tide å bevege på seg. Klokka er 12:30. Jeg skal fortsette ned mot de tre hyttene her nede ved Skrykken, og så tenkte jeg skulle skjære over inn mot det som heter Dagfiskekjønnet. Og derifra setter jeg kursen nordover mot Geitsjøen. Da fortsetter vi. Da sitter jeg på sørsiden av Slagvolltangen. Der oppe ligger dagfiskehytten. Nå var det godt og varmt. Veldig behagelig å sitte her i sola og nyte lunsj. Så det har jeg fortjent. Klokka er 3:15 og var på tide å få seg litt mat. Lenge siden frokost. Kommet til Nordskarvet. Det er et vann som ligger nordøst for ulvelegere. Det er en minus 11 grader akkurat nå. Det ble pulled pork i dag. Den smakte ganske bra. Og nå tenker jeg at jeg skal bare hoppe ned i soveposen og nyte litt sjokolade, og så blir det kvelden. God natt. Sammen.
Nå har klokka blitt 11:15. Jeg fikk ikke filmet noe på morgenen. Det var 23 minus i natt, og alt av kamerautstyr og batterier tok en pause i kulla. Så det måtte tines opp og varmes opp, og ja, det er det jeg har brukt morgenen på. Spis frokost og slapp av. Det er en helt herlig dag på vidda. Det er vel maks uttelling i dag, ikke en sky på himmelen. Kjenner ikke noe vind. Så nå skal jeg gå og kose meg mot Skarvsvatnet, og så skal jeg se hvor langt jeg kommer. Det er i hvert fall en dag som skal nytes. Ja, da nærmer turen seg slutten. Jeg ble akkurat passert av oppsynsmannen på skuter, så det er behagelig å gå i skutesporet hans tilbake igjen. Jeg har sett disse reinsdyrtråkka hele veien, og tror de jagger ikke. Oppå fjellet her, der sto de. Så da fikk jeg se reinsdyra. Det var litt morsomt. Jeg har hatt noen fantastiske dager her på Hardangervidda. Jeg håper du har likt turen. Har du ikke gjort det enda, trykk tommel opp. Gjerne abonner også. Så får du blitt med på mine neste turer også. Vi ses på neste eventyr.